Jeg synes ikke han skal ha det artig med Hansen på en sånn måte, jeg. Du vet hva, da må ikke du være så trangsynt. Vet du hva, du skulle hatt deg en mann. Hva skal jeg med en mann? Gud, det var jo det da. Jeg er ikke fantasidamme. Her. Ved enden av bordet sitter han, Helge. Og han er sjefen for Jan Helgøy. Han er sjefen. Og han gjør aldri noe gale, for han er medlem i Kristelig Folkeparti. Nei, nå er den stolen til halsen litt ren. Tror ikke du det?